Hei, velkommen til Action Shop. Mitt navn Oiva, og nå skal vi snakke om Tokyo Marui Soccom MK23 airsoftpistol. Det kommer en stilig hardcase, laget av plast, liten guncase. Kan vi åpne opp og se hva vi får med oppi esken? Skal bare fjerne pappen som rundt. Sånn, og sånn ser casen ut. Veldig stilig. Og sånn enkel flip-up lås. I tillegg så kan du feste en hengelås på kofferten min. Om du ønsker det, kan vi åpne opp. Kan vi se hva vi får med. Sånn ser den ut inni. Under den her skumgummien formen her, så har du brukermanual som står på japansk. Ja. Du får så klart med pistolen. Du får med en lyddemper i aluminium, mener jeg det. Får et magasin. Par ekstra Airsoft BBs fra Tokyo Marui. Og under pistolen i selve esken her, så har du en liten løpsrenser. Kan lukke det her til sides. Så ser pistolen ut. Setter på lyddemperen, den bare skrur du rett på. Veldig easy. Easy peasy. Sånn. Utrolig stilig pistol. Pistol som har blitt brukt i ufattelig mange spill og filmer. Blant annet Splinter Cell, for de som er fan av det spillet der. Pistolen kommer med så klart med en lyddemper. Denne lyddemperen her fungerer faktisk, så den demper litt av lyd når du skyter. I tillegg kommer den med en liten lommelykt under selve pistolen. Bruker tre AAA-batterier som du setter i under det lokket her. Måter av lokket, setter du i batteriene der. Setter du lokket på, så har du en av- og på-knapp her, som du justerer på. I tillegg til en av- og på-knapp rett under triggergarden, for å skru av og på lyset på lommelykten. Lommelykten lyser ikke noe sinnssykt sterkt, men det er en kul liten funksjon å ha. I tillegg har du disse hjulene her, så du kan løsne hele mekanismen, hele lommelykten. Og du kan sette på eget tilbehør om du ønsker det. Dette her er ikke en gas blowback-pistol. Det vil si at sliden her går ikke frem og tilbake når du skyter. Det er for å kunne gjøre pistolen litt mer lydtett, om det er riktig å si. Litt mer stille i hvert fall. I tillegg med lyddemperen, så du får en ekstra stille pistol. Og denne pistolen her er ekstremt stille i forhold til andre gas blowback pistoler som er ute på markedet. Safetyen er på venstre siden, som du finner her. Den er ikke her, som man ville vært normalt på denne pistolen her. Men det er akkurat der. Veldig greit. I tillegg har han justerbar hop-up, for de som ønsker å justere og tulle med den. Pistolen har plass til 28 skudd i magasinet, og magasinet er laget av metall. Fyller i gass i bunnen av magasinet her. I tillegg så er denne pistolen her sinnssykt lufteffektiv, eller gasseffektiv. Du får ut i hvert fall 150 skudd av et fullt magasin. Så klart så må du fylle på skudd etter hvert, siden magasinet bare tar 28 skudd. Men med tanke på gass, hvor lite gass han bruker, så får du skutt 150 skudd i hvert fall ut av et fullt magasin. Så litt økonomisk bruk på gassen. Pistolen er som sagt ekstremt stille. Selv om han er veldig stille, så betyr det ikke at han er svak. Han har en utgangshastighet på 330 fps. Og dette er så klart i romtemperatur på 25 grader i perfekte forhold. Dette her vil jo så klart variere opp og ned etter hvert som du er ute, om det er kaldt, om det er kjølig, varmere og så videre. Bare for å illustrere hvor stille denne pistolen her faktisk er, så fyller vi litt gass i magasinet. Satt veien inn, så skyter vi. Så stille er pistolen, ekstremt stille. Tar jeg av lyddemperen, så vil du høre at den lager litt mer lyd. Ikke så stilig lyd, men den lager i hvert fall litt mer lyd. Så med lyddemper, og når du skyter, så vil denne pistolen her være ekstremt stille. Noe som gjør at den passer perfekt for de som ønsker en stille sidearm, for de som ønsker å snike seg, spesielt snipere gjerne, som trenger å skyte, og være stille og ikke bli oppdaget på klost hold. Så det er Tokyo Marui Soccom MK23 Airsoft-pistol. Utrolig stilig pistol, som sagt. Sitter godt i hånden. Har alle de originale merkene på siden av pistolen. Så vil jeg finne på den ekte modellen. Det eneste som er forskjell her, er så klart at denne her er fast.
Så han vil ikke fly frem og tilbake når du avfyrer pistolen. Og at safetyen er her, i stedet for her bak, som hadde vært på den originale modellen. Tokyo Marui, så kom MK23. Finner du inne på nettsiden vår, actionshop.no. Andre airsoft og paintballprodukter finner du også inne på nettsiden vår. Og det spørsmålet du lurer på, er det bare til å ta kontakt. Du kan nå oss enten på telefon, mail eller Facebook.